Takk, president. Jeg skal følge opp der hvor Asheim sluttet. Og denne gangen til Indre Østfold. Askim og Mysen Rør baserer seg på faste ansatte, men er avhengig av mulighet for midlertidig innleie i perioder. Og oppdrag kommer hovedsakelig etter anbudskonkurranser. De må legge inn anbud på mange prosjekter uten å vite om eller hvor mange av prosjektene de faktisk får. Og president, de har sjelden mulighet å leie kapasitet av konkurrenter. Basert på regjeringens innleieforslag så frykter de økt bruk av overtid, permitteringer, avhengig av arbeidsmengden. Mener statsråden at dette vil føre til et familievennlig og trygt arbeidsliv for de ansatte? Statsråd Mjøs Persen. Regjeringens mål er å legge til rette for at flest mulig arbeidstakere skal ha fast ansettelse med trygge og forutsigbare forhold. I sitt spørsmål så retter representanten søkelyset mot arbeidssituasjonen for de som allerede har fast ansettelse i en virksomhet, men også de arbeidstakerne som jobber for vikarbyrå og leies ut på ulike oppdrag, har behov for trygghet og forutsigbarhet, og det opplever de ikke i dag. Slik det er nå, så har vi en stor skjevhet og maktubalanse i vårt arbeidsliv. På den ene siden så har vi arbeidstakere som arbeider i en trepartsrelasjon mellom utleier, innleier og seg selv, og mange arbeider på korte kontrakter med usikkerhet om forlengelse. På den andre siden så har vi majoriteten av arbeidstakere med faste og hele stillinger i en topartsrelasjon med arbeidsgiver i ordinære produksjonsbedrifter. Med våre lovforslag så vil vi endre dette og bidra til en grunnleggende endring i arbeidslivet der flere kan oppnå fast og direkte ansettelse. Det har mye å si for de arbeidstakerne dette gjelder. Det vil også være en fordel for virksomhetene å kunne rekruttere til faste stillinger og investere i langsiktig kompetanseutvikling for sine ansatte. I tillegg til å øke sin grunnbemanning, så vil virksomhetene ha flere muligheter til å løse behov ved produksjonstopper, sånn som midlertidig ansettelse, leie fra andre produksjonsbedrifter og bruk av lovlige entrepriser til underleverandører. I byggenæringen så vil det være både kortsiktige og langsiktige svingninger i oppdragsmengde. Arbeidslivsreglene er innrettet etter dette og gir betydelig handlingsrom for blant annet gjennomsnittsberegning av arbeidstiden. Lovverket gir større rom for å inngå avtaler om avvik fra arbeidstidsbestemmelsene for virksomhet med tariffavtaler. I samsvar med de beste elementer i den norske modellen så legges det opp til at ledelse og tillitsvalgte kan komme fram til egnede løsninger lokalt. I tillegg til dette så kommer også muligheter for lovlig overtidsarbeid, og i situasjoner med midlertidig oppdragstørke eller brå konjunkturendringer så er permitteringer også et sikkerhetsnett, både for virksomhetene, men også for arbeidstakerne. Skau. Ja, takk, president. Da skal jeg takke for svaret, men jeg skal også følge opp med å nyansere bildet at det ikke nødvendigvis er slik som statsråden sier ut fra sitt skrevne manus. Både Askim og Mysen Rør og flere bedrifter forteller at de ofte og oftest prøver å få folk til å ta en fast jobb, men at særlig utenlandske arbeidstakere ikke ønsker å gi slipp på fleksibiliteten de har gjennom å arbeide som innleide. Hva mener statsråden at disse bedriftene bør gjøre? Statsråd Mjøs Persen. Vi har den seneste tiden også fått eksempler på at bedrifter allerede har begynt å innrette seg etter de nye innleiereglene, og at de skal tre i kraft, og som da har løst det ved å ansette flere fast i sin grunnbemanning. Men som jeg peker på her, så vil jo en løsning kunne være da at ledelsen inngår avtale med sine tillitsvalgte for å finne de egnede løsningene lokalt, eller bruke noen av de andre innretningene som jeg pekte på i mitt første svar til representanten. Og så er det jo slik at jeg registrerer at konkurransen selvfølgelig er hard, og at de får 10–20% av de anbudene de regner på, og det pekes også representanten på, og kanskje er det en kritikk av anbudsmodellen heller enn reglene for fast tilknytning til arbeidslivet. Ja, takk, president. Jeg er helt sikker på at statsråden også reiser rundt i landet, og jeg tror at statsråden i så fall også må lytte til det som kommer, ikke bare lytte, men også ta inn over seg det de faktisk sier, fordi det er jo ikke nødvendigvis at slik fagkompetanse bare er å trekke ned fra
fra greinene, og at det står flust av folk med aktuell kompetanse ute i Norge. Det er jo noe av det som er utfordringen. Og I høringsrunden så har flere aktører også fremholdt at de foreslåtte tiltakene kan bidra til å redusere et samlet aktivitetsnivå og etterspørsel etter arbeidskraft. Det blir færre arbeidsplasser, det blir færre oppdrag, det blir mindre arbeid gjort som følge av at oppdrag ikke kan iverksettes fordi man mangler denne type kompetanse. Og spørsmålet er jo om dette er en villet politikk fra statsrådens side. Statsråd Mjøs Persen. Det er jo slik at vi på mange måter har den arbeidskraften vi har i dette landet. Og I tillegg så har vi også en del tilgang på arbeidskraft som kommer tilreisende fra EØS, og det er også spesialiserte som kommer utenfra. Og vi blir jo ikke flere eller færre arbeidstakere av tilknytningsformen i arbeidslivet. Og mange av disse arbeidstakerne forteller meg nettopp at de ønsker en trygghet også for sitt eget arbeid, på samme måte som den tryggheten de som da er fast ansatt i det firmaet som representanten peker på. Og jeg er I hvert fall opptatt av at alle skal ha den samme muligheten. Og så vil det jo fortsatt være innleie, men da er jo kravet at det må være tariffavtale, og at man blir enighet I god topartsånd, og sånn som vi pleier å gjøre det innenfor den norske arbeidslivsmodellen I Norge.